Kjære forsamling, jeg vil gjerne ta dere med en tur østover i byen, til Tøyen, hvor vi, som innlederen sa, skal etablere et nytt klimahus høsten 2019. Spadestikk settes i jorden allerede i sommer. Dette skal bli litteraturhusets svar på, eller dette skal bli et svar på litteraturhuset i Oslo Vest, men plassert på i øst og med klima som fokus. Dere ser dette er et forbildeprosjekt. Det blir en storstue, en fellesarena som vi håper alle vil ta i bruk. Både miljøbevegelse, næringsliv, politiske organer, offentlige organer og så videre og så videre. Vi er plassert på Tøyen. Her ser dere Munch-museet, ser dere Tøyenbadet. Finnmarksgata går her, og her er hele store botaniske havet med en rekke gamle fredede bygninger. Stor kunnskap om naturens sårbarhet, artsrikdom og så videre og så videre. Vi har et meget, vi er faktisk Norges størst, mest besøkte museum med 840 000 besøkende. Over 6 millioner objekter tar vi vare på, og vi har 150 ansatte. Og kjerneoppgaven er, som dere ser, forskning, samlingsforvaltning, formidling og undervisning. Her ser dere det som blir et kraftsentrum på Tøyen. Dette er del av Botanisk Hage og Naturhistorisk museum. Men her kommer da det nye veksthuset vårt, det nye klimahuset og rehabilitering av Brøggers hus. En total investering på 500 millioner. Jeg hadde lyst til å ta med dette bildet, det nye veksthuset. Det har hatt en lang og traurig historie, men nå er forprosjekt med nytt konsept i ferd med å avsluttes. Og for en billig T-banebillett til Tøyen, så kan dere komme inn i tropisk regnskog, dere kan oppleve Middelhav, dere kan oppleve ørken, og så videre og så videre. Dette er en av de gamle bygningene vi nå har tømt for gjenstander, og vi forbereder en fullstendig rehabilitering og fyller det med 6 store historier om livets utvikling, om bergarter og mineraler, og så videre og så videre og så videre. Og så her er selve rosinen i pølsa, det nye klimahuset vårt, mellom da ærverdig gamle Brøggers hus og det nye veksthuset. Vi satser alt på å jobbe intens for at det skal fylles med utstillinger, opplevelser og debatt om klima og klimaendringer, og være en stor arena. Og hvordan har vi klart å skaffe finansiering og få muligheter til dette? Jo, vår store giver, raus donor, Jens Ulltveitmo, tidligere klimafornekter, var dypt inn i olje, men solgte seg så ut og ser det nå som et stort mål å formidle til barn og unge at det er klimautfordringer som er en av de aller største utfordringene vi nå står overfor. Og han har gitt opp sin egen generasjon, men det er altså barn og unge som står i fokus for denne satsingen. Vi inviterte til en stor prekvalifiseringsrunde og arkitekt- og utstillingsdesign-konkurranse. Mange team meldte seg på. Snøhetta, Transporter, Stein Halvorsen og Lund Hagen blant flere. Og det som ble vinnerprosjektet er det dere ser her nede. Det er Lund Hagen, Atelier Oslo og Expolitry. Vi begynner utstillingen allerede i uteanlegget, hvor vi leker oss, og barn inviteres til å leke seg med værfenomener, med regn, vann, fordrøyning av overvann. Hva gjør et tre? Hvilket CO2-avtrykk har et tre? Hvordan bidrar trærne til å forbedre byklima, og så videre og så videre. Så blir det en fin fingerskjøting mellom inne og ute, hvor dere ser her på denne delen er det store amfiet i klimahuset, og så velver taket seg opp, selvfølgelig solcellepanelkledd, og inn i denne avdelingen har dere de store utstillingene. Man kommer inn i bygget, en foyer som allerede introduserer de klimautfordringene vi står overfor. Hele tiden må disse utstillingene være ajourført og helt up to date med de nye de aller siste forskningsresultater. Så blir man ført inn i zone etter zone. Her ser dere observatoriet, hvor vi kommer til å ha en ganske sterk wow-effekt med projeksjoner i gulv, tak og vegger. Og værmønstrene og klimamønstrene kommer til å presenteres.
Så går man over i neste zone, som bevisrommet, hvor man får seg forelagt hvilke, hvorfor skjer disse klimaendringene, hva naturlige årsaker og hva menneskeskapte årsaker, og hvor står forskningen i dag, hva vet man ikke, og skape undring. Og så kommer man da videre inn i et refleksjonsrom, hvor man kan fylles av en tanke på at dette her er noe vi kan gjøre noe med. Man fyller barna med redskaper på og en undring, i forkant av en undring da, om hvordan de selv kan gripe fatt i klimaendringene. Så avsluttes vandringen i klimahuset i et stort amfi som kan brukes til 140 mennesker. Det kan være store møter, debatter, filmer, forelesninger, men også seminarer, workshops og så videre og så videre. Det er et stort løft dette her. Det er det første klimahuset i Norden. Det vist bare to andre i hele verden. Vi famler på veien. Det er humper og dumper. Og hvis det noen her i salen som ønsker å være med oss og samarbeide med oss, så det hjertelig velkommen. Jeg kommer til å være til stede i hele dag. Vi trenger blant annet hjelp til å drifte dette huset. Vi har tjuvstartet på klimahuset ved å lave en liten utstilling. Fremtiden nå, kaller vi den, hvor elever fra ulike skoler i Oslo har vært bidratt med å vise hva de opplever av klimautfordringer i dag. Jeg vil ønske dere alle sammen hjertelig velkommen til Naturhistorisk museum. Velkommen til det nye klimahuset i 2019, og tusen takk for meg.